Da er vi frem på Rødøy. Nei. Og det som heter for Klokkegården. Her har gjengen sett seg, funnet seg en pils. Dagens etappe er undergjort. Ola, hvordan vil du karakterisere dagens løype? Nei, det har vært fantastisk. Vi har hatt utrolig bra vær, vært utrolig heldige med vindforhold. Som har gjort at vi har holdt en gjennomsnittsfart som er mye høyere enn forventet. Vi har jo vært on time på alle steder vi har sagt vi skal være. Vi har kjørt innerskjærs, nydelig, små, trange sund, strømme. Det har vært helt utrolig. Og vi kom hit, annonsert vi skulle være her klokka 7. Og vi kom kjørende inn i havna her klokka 7:07. Grunnet et lite pitstopp på Polarsirkelen, hvor vi var nødt til å bli avbildet. Det skal ikke nevnes hvilken båt som kom først. Det var pretty close. Det gikk jo bra. Men det var vært en fantastisk dag. Og ruta har gått akkurat som planlagt. Vi har holdt ruteplanene, og vi har fulgt løypa som var lagt på forhånd. Unge Nøsen her, som har lagt ruta, har gjort en fantastisk jobb. Kjempebra. Det var sikkert så veldig.